6 ganger 3 minutter. Drag 2. Sofie. Kjent stil. Lett på foten. 6 ganger 3. Vi er på andre draget. Kommer stjerna. Kommer stjerna vår. Eirin. Og så kommer Gunnar. Åh, hvor er Truls da? Der rister seg Truls. Truls kom ikke i dag. Kommer Aina. Så kommer jegeren. Så kommer legen. Og så kommer... Trine, Katrine og Anders, du fant jo en plass i flokken, du. Kommer Kristian nå. Han er på 1,20. Drag 2. I de dype skoger. Jeg visste ikke at jeg stod her. Øyeblikkelig 2 minutter. Drag 2. Løpt i 2 minutter. Her kommer egentlig han som leder han her. Skal vi se Bjørn, 2,15. Da er det drag 3 av 6. Krever du så godt jeg kan? Det er så mye mass. Jeg synes det er litt for hardt. 1,23. Okay, så er det bakkere i tillegg. Ordentlig plagsom greie. Det går an. Hva er dette for noe? Jeg tror aldri det får gode rutiner på det. Ja, det ser ut sånn. Ja, 6 av etter. Det er ganske sulsig greier nå. Ja, det er... Ja, enig. Bjørn, bra på nummer 4, eller? Ja. Ja. Kom igjen da, da er vi i gang igjen. Over det høyeste punktet der. Her kommer Kim mot toppunktet, og han har den vanlige farta. Den holder han helt jevnt gjennom hele løypa. Her har vi en gammel kjenning. 1,5 minutter, Øyvind. Anders, vi er i gul begge to. Vi har skjønt det i hvert fall. Morten som trekker Tor Åge, som trekker Trond, som trekker Tom, som trekker Henrik, som til slutt da trekker Kristian. Han kommer der oppe. Femte draget nå. Flott, Morten, du ligger fortsatt i tet. Vent på at det skal bli et skifte der. Det er jo en heise på halen. Veldig bra trøkk. Prøv å holde oppe. Flott, Lars. Du er på 2,40. 20 sekunder til fløyte. Da er det bare ett drag igjen. Dette er femte som går. Siste draget går. 6 av 6. Et 0,3.
Her kommer en glad dame. Siste. Flink. Siste nå. Her er David. 2.10, 50 sekunder. Kommer Lars. Siste draget. 2.20, 2.22. Gunnar, 2.25. Morten, 2.27. Et halvt minutt igjen å løpe. Litt av en himmel. 25! Neste er rikere.